Hei, og velkommen til kanalen min. Denne filmen består av klipp fra fire forskjellige turer jeg hadde i august. Jeg jakter for det meste lyr, men tar også et par torsk og litt kamskjell. Alt er filmet i området der jeg bor, i Molde, Møre og Romsdal. Vanskelig å velge, men jeg bestemmer meg for å gå for den bakerste lyren. Jubel fra båten når jeg viser frem fangsten. Nysgjerrig torsk, kanskje på selvmordsoppdrag. Grei størrelse på den torsken. Lyr er alltid populært. Kamskjell er en favoritt, og det er en del av dem her i området. Av og til må man ha en i nakken. Makrell. Mer lyr. Torskløk og gjemsel. Noen ganger blir det så lett at jeg bare lar den gå. Her er en lyr som har lurt døden før. La han slippe å lide mer. Hestmakrell. Den virker meg for å sjekke ut. Thank you.
Søppel har ingenting i havet å gjøre. Takk for at du så på, og abonner gjerne om du ikke allerede gjør det.